gitt en time vi skal sammen her, en overskrift av Herren. Og det er viktig å ha for seg alt som har med vårt kristenliv og kristendom å gjøre, av Herren. For det er nemlig det som er saken, det er alt av Herren. Og det er mange som tenker at ja, før Jesus møter meg og jeg blir frelst, så er det av Herren alt han har gjort for oss før. Men nå er jeg blitt en kristen, så nå er det liksom, nå er vi troende. Nei, det er fortsatt alt av Herren. Det er det som er så velsignet. Du skal få lov til å ligge i Herrens hånd. Han skal gjøre det. Det er en hel malerisk tekst, den vi skal lese fra Herrens ord i kveld, Esekiel 16, og vers 1-14, men jeg taler nettopp om det. Det er Herren som tar seg av det. Og jeg leser i Jesu navn. Menneskesønn, tal til Jerusalem, så hun kjenner sine avskyelige gjerninger. Si, så sier Herren, Herren til Jerusalem, ditt opphav og din avstamning er fra Kananeernes land, en amoritt var din far, og en etikkvinne din mor. Og med din fødsel gikk det slik til. Den dag du ble født, ble din navlestreng ikke avskåret, og du ble ikke vasket ren med vann, og ikke innvidd med salt, og ikke svøpt i svøp. Det var ikke noe øye som hadde medlykt med deg, så det gjorde noe slikt med deg, og forbarmet seg over deg. Men du ble kastet på marken, fordi de fikk avsky for deg den dagen du ble født. Da gikk jeg forbi deg og så deg, sprellet i ditt blod, og jeg sa til deg, du som ligger der i ditt blod, lev. Ja, jeg sa til deg, du som ligger der i ditt blod, lev. Jeg gjorde deg til mange tusen som vekstene på marken. Du vokste og ble stor og nådde den høyeste skjønnhet. Brystene ble faste i vår vokste. Men du var naken og var. Da gikk jeg forbi deg og så deg, og se din tid var kommet, elskårens tid. Jeg brette min kappe over deg og skjulte din nakenhet, og jeg tilsverget deg troskap og sluttet pakt med deg, sier Herren, Herren, og du ble min. Jeg vasket deg med vann og skylte blodet av deg og salvet deg med olje. Jeg kledde deg med fargerike klær og hadde på deg sko av tak av skinn, og jeg bandt fint lin om deg og hyllet deg i silke. Jeg prydet deg med smykker, og jeg la armbånd om dine hender og et kjede om din hals. Jeg satte en ring i din nese og ringer i dine ører og en prektig krone på ditt hode. Så smykket du deg med gull og sølv, og din kledning var av fint lin og silke og utsydd tøy. Fint mel og honning og olje fikk du ete, og du ble overmåte fager og vel skikket til å være dronning. Ditt navn kom ut blant folkene på grunn av din skjønnhet, for det var fullkommen på grunn av de hellige, av de herlige brydelser som jeg hadde kledd deg i, sier Herren, Herren. Ja, Herre, dette var dine ord, hellige du oss i sannhet. Ditt ord er sannhet. Amen. Det var stort fall for Israel, som Herren hadde bygd opp på den måten, og gjort så rik på allting. Så vet vi hvordan det gikk med dette folket etter hvert, gang på gang. Men de begynte å se på seg selv, sin egen rikdom, sin egen skjønnhet og sin egen styrke, og så gikk det galt. Jeg vet ikke om vi kan si at vi kjenner det igjen fra vårt eget folk i vår tid. Vi klarer oss selv. Her hører du, vi gjør ikke det. Du kan stupe på gulvet her før du er ute av dette lokalet i kveld. Det er å være menneske. Så små er vi i virkeligheten. Men det tenkte du ikke at du skulle dø i kveld? Nei. Og nei, da vi skal leve mange år, og vi har planer frem igjennom, ikke sant?
men vi er små og hjelpeløse som dette fosteret med oss her som har kastet ut på marka, som ikke kunne klare seg selv, uten at Herren plukket han opp og tok seg av. Skriften den forkynner det at vi i utgangspunktet er skilt fra Gud, og da i den forbindelse så taler Guds ord om en skilsmisse grunn, altså en grunn til dette at vi er skilt. En årsak til dette tragiske, altså, nemlig synden i oss. Dette som er ureint og ondt i Guds øyne, altså, og som gjør at han ikke kan ha samfunn med denne skapningen. Dette gjelder oss alle, altså, som vi kan lese i Romerne 3, 22 og 23. For det er ingen forskjell. Alle! Du skal merke deg sånne ord i skriften. Jeg har nevnt deg før, og jeg nevner gjerne igjen, du må stanse opp når du leser skriften. For det som virkelig står der, altså. Det er ikke snakk om at nå skal du lese fire kapitler, da skal du lese ti kapitler, og da har du liksom gjort noe storverk her. Nei, stopp gjerne bare for et eneste vers. Bare du får tak i det som står der. Hva er det egentlig han sier her? For det som gjør hele forskjellen, det er altså det som står i ordet, at du ser hva som står der. Det er det som bygger opp. Og så fester deg til Herren. Gud ga loven, så de kunne få forsøke seg. Og det var det også mange som gjorde, og fortsatt mange som gjør. Paulus kunne enda til si at han i rettferdighet etter loven var uten lyte, altså ustraffelig. Det vil si etter sitt ytre liv da, det vi kaller vandel. Det er veldig viktig for oss det når vi skal ha jobb, særlig i visse yrker, at vi kan vise en vandelsattest. Hvor altså noen gir oss attest og skriver at vi har gjort det vel. Ingenting å utsette på oss. Der hadde han etter loven altså en plettfri vandelsattest. Ingen kunne anklage han for noen ting. Men var han dermed ren for Gud? Det er jo spørsmålet da. Hjalp det? Nei, det gjør ingenting. I all denne streben så kjørte Paulus sitt eget løp. Det var han som ville være noe med dette. Fokus var rettet mot hans eget bryst hele veien. Hvordan det gikk med han? Hva han kunne oppnå med dette, altså? Det var han som ville være noe med det. Og det var også han som vurderte resultatet til enhver tid. En tenker gjerne at religiøse mennesker, de står der i hvert fall et hakk over åpenbart ugudelige mennesker, ikke sant? Som bare lever i synder og så videre. De forsøker jo da i alle fall. Det må jo være noe ved det. Men det var altså ikke av kjærlighet til Herren, det var ikke av et udelt hjerte at han holdt på denne måten. Det var ikke det som lå til grunnen, altså, for det han holdt på med. Han var like fremmed og fjern for Herren hans, men hvilken som helst av de som levde langt borti fra Herren, som en hedning, egentlig. Har du noen gang virkelig stanset for det du ber i Fader vår? Skje din vilje. Jeg bare spør deg, mener du virkelig det? Tør du be det? Uten å vite hva denne vilje egentlig er. Rosenius sier det i forbindelse med han skriver om Fader vår, så sier han at det er bare en gjenfødt kristen som egentlig kan be denne bønn av hjertet. Du må kjenne Herren godt altså for å kunne be denne bønn av hjertet. Skje din vilje. Så får du prøve deg på det. Det fremstilles gjerne så lettvint i dag med denne ja til Jesus-forkynnelsen. Bare si ja til Jesus, er alt i orden, liksom. Men Jesus selv har ikke lovt oss noen lettvint vei på denne jord. Og derfor oppfordrer han også, vet ikke om du har lagt merke til det, han oppfordrer deg til å sette deg ned og regne på om du er i besittelse av det som må til for å fullføre.
Jeg håper å komme til resultatet, det rette resultatet. Jeg må være personlig si for min egen del at jeg har kommet til det resultatet. Nei, det har jeg virkelig ikke. Jeg har ikke det som skal til for å fullføre det løpet. Overhovedet ikke. Jeg kan gå alene og synge en av disse gamle sangene. Nei, ei et fjell, altså ikke et skritt. For ikke å snakke om å fullføre og løpe helt frem. Jeg har ikke det som skal til. Skriften har bare ett vitnesbyrd etter alle de som har lagt ut og forsøkt dette her. Det står i nummer 8-3. For det som var umulig for loven, fordi det var maktesløst på grunn av kjødet, altså på grunn av meg, hvordan jeg er. Og 1. Korinter 15, vers 50, men det sier brødre, kjøtt og blod, kan ikke arve Guds rike. Umulig. Kan ikke arve Guds rike, og heller ikke skal forgjengelighet arve uforgjengelighet. Vi taler om mennesker som etter fallet befinner seg på utsida av stengt himmel. Og det kan ikke engang se inn dit. Langt mindre ta seg inn dit. Det kan ikke engang se inn dit uten at det blir født på ny. Kan du ikke se Guds rike, sier Jesus i Johannes 3. Altså da langt mindre ta deg inn dit. Du kan ikke engang se det, du kan ikke forstå det altså. Det er jo det som ligger i det. Du vet ikke hva det er. Tror du har erfart det? Men han kan se ut dit hvor du befinner deg. Han ser oss der utenfor i mørket, og så vil han åpne en dør for oss igjen. Vi i vår tilstand, vi kunne jo ikke finne inn. Han måtte komme ut av oss og hente oss inn. Har du tenkt på det noen gang? Den hellige Gud steg ut i syndens verden og ble en av oss. I Zakaria 2,17 så står det, vær stille og kjør for Herrens åsyn, for han har reist seg, og hør hva han har gjort. Og han har gått ut av sin hellige bolig. Det står hos profeten mange hundre år før Jesus ble født i Betlehem her på jord. Han steg ned dit, og han gikk ut av sin hellige bolig, og så steg han ned i denne syndige verden, og ble en menneske som du og jeg, dog uten synd, som det står. Han blir gjort til synd for oss. Så vi leser han går inn i 5.21. Og du vet, englen sa til disiplene da de kom til graven, han er oppstått fra de døde. Han ble så til de grader en av oss, en av de døde. For det er det du og jeg er i utgangspunktet, vi er døde i synder og bedrevelser. Det er ikke sånn at du dør når den fysiske død skjer her i verden. Du er allerede død fra utfangelsen, altså, ifølge Guds ord. Det som fødes er dødt. Det er svært. Slik opplever han også både synden og syndens lønn. Han smakte det, står det, for alle mennesker. Han tok på seg vårt. Det står i Hebreerne 1, vers 3, han er avglansen av hans herlighet og avbildet av hans vesen, og han bærer alle ting ved sin kraftsord. Jeg tenkte at han skulle ta synd ut av mitt kjøl, vet du. Det var sånn jeg opplevde kristendom. Det var det jeg trodde, det gikk så verselig og begynte å bli kalt av Gud, og begynte å søke dette her. Kom bort til forskjellige kristelige retninger og så videre. Tenkte han skulle ta synden ut av mitt kjøl, var det ikke det de forkynte da? Jeg skulle bli hellig og rettferdig, til og med for Gud. Det måtte jo skje noe veldig, veldig underlig, ikke sant? Så jeg ikke mer fikk føling med den, altså, i alle fall en klar seier over synd. Sånn tenkte jeg på det.
Men i andre del av vers 3 der i Hebreerne 1 så står det «etter at han hadde fullført renselsen for våre synder, satte han seg ved majestetens høyre hånd i det høye». Hørte du hva løsningen var fra Guds side? Ikke sånn som jeg tenkte som et verdslig menneske om kristendom og dette å bli frelst og bli uten synd og så videre. Men sett fra Guds side, hørte du det? Fullført renselsen. Jesus altså, han er min renhet for Gud. Og det gjelder deg som sitter her i kveld også. Du har en fullkommen renselse i Jesu Kristi, Guds sønns blod. Mangler ingenting. Det er det David sier i salme 23, der han står for Herren og ser og har fått med seg dette at Herren er hans hyrde. Herren er blitt hans hyrde, han er frelst. Han har del i Gud. Og så sier han, meg fattes intet, og så mangler ingenting. Jeg har alt gjennom. Har du sett det? Det er å være kristen, vet du. Ren og rettferdig. Himmelen verdig. Er jeg verdens frelser av du? Og du ofte synger ikke det på møtene våre, men tror du det? Er det sant for deg? Jeg håper det. For det er sant. Enten du tror det eller ikke. Det var jo ikke noen egne synder han skulle rense bort, vet du. Han hadde ikke en synd. Det var dine synder som ble naglet til det korset strøet der nede på Golgata. Nettopp dine. Der ble det sonet. Om du kunne høre det inn i hjertets dyp, kjære venn, det ble tatt bort. Ja, ikke fra mitt hjerte. Det er like grovt og elendig fremdeles. Men det ble tatt bort fra Guds åsyn. Det blir jo soning for deg også. Når den som lever i lyset synder, så kjenner han med en gang dommen. Og det er en rett erkjennelse. Men skriften vitner altså til en utløsning fra denne hjertes dom. Det har funnet sted en død til forløsning fra overtredelsene under den første pakt. En død. Altså, denne synden som jeg lider under, som rammer meg som et slag i hjertet, den er en som er død for allerede. Den er en som har gjort opp med. Jeg ser en troende forsamling her på bedelsen da. Det er så mange som går med hodet hengende. Vi har ikke fått tro, virkelig tro, at Jesus har satt dem fri. Kjøpt deg fri. Prisen er betalt. Løsepengene er lagt på himmelens alter. Og så er det mange som, fordi dette altså ikke blir i den grad forkynt, at de går opp for hjertet med dette, så begynner de å søke andre retninger, altså andre retninger. Du tenker at det var det som skulle til for at jeg skulle bli glad og så videre. Få noen følelsesopplevelser og sånne ting, sant? Hvis ikke du har sett friheten i Kristus, så har du enda ikke sett hva kristendom er. Du kan bli ført hit og dit. Djevelen kan også gjøre både under og... Han har en veldig makt. Det er friheten i Kristus som er løsningen, så han har kjøpt deg fri. Men skriften vitner altså om denne død. Det nytter ikke å argumentere mot hjertets dom, vet du. Den er sann, den. Når det gjelder dette altså. Det er tvert imot farlig å begi seg ut på det og skulle forsvare seg mot det. Når Herren begynner å bevise meg om synd, altså min synd, og skulle begynne å forsvare seg mot det. Roselius er vel som sier at hvor han begynner altså Gud sitt kall til et menneske, og han begynner med å overbevise dem synd. Så jeg spør deg, har du gått den veien? Har du vært i Romerne 7?
hvor du må si at jeg vil gjerne gjøre det gode, men jeg ender opp med å gjøre det som er vondt. Det er også veien til forherdelse å kveve den stemmen. Men ordet veier mer, så jeg kan tale mot denne hjertets dom på ordets grunn. Det er det apostel Johannes skriver om i sitt brev, vet du. Og med når hjertet fordømmer oss, og det gjør det så ofte, ikke sant? Så er Gud større enn vårt hjerte, og kjenner alle ting. Og hva er det han framfor alt kjenner i den sammenheng? Jo, at Jesus, hans sønn, gjorde soning for denne synd. Tar dommen bort. Det var det han gjorde. Han tok dommen på seg. Det er sona, og det er forlatt. Sona i det han tok på seg din og min synd. Og slik tok han også skilsmissegrunnen bort. Den er ikke mer. Hva er så skilsmissegrunnen nå da? Hva er årsaken til at det menneske er skilt fra Gud nå, etter at dette har skjedd? Du kan høre det sagt i dag om syndene deres skylder dere fra Gud. Ja, det gjorde de før det hadde skjedd soning, men de gjør ikke det i dag. Det har vi jo aldri forklart. Hva er det så som skylder oss fra Gud? Hva er skilsmissegrunnen i dag? Jo, det står i 1. Johannes 5,12. Den som har sønnen av livet, den som ikke har Guds sønn, har ikke livet. Der går skillet rett igjennom menneskeheten nå. Har du ikke sønnen, så er du skilt fra Gud. Jeg er ikke synden mer. Jo, det er den virkelig, så visst, men ikke som skilsmisse Gud. Det er kommet en annen i stedet. Der hvor synden før sto og skapte skilsmisse, der står nå Jesus og forener. Og på samme måte som synden ble helt og fullt oss i fallet, er Jesus blitt helt og fullt oss i gjenopprettelsen. I 1. Korinter 1,30, vet du, så står det Kristus Jesus. Legg merke til hva som står da. Han som for oss, meg og deg, er blitt visdom fra Gud, rettferdighet, helliggjørelse og forløsning. Han er jo blitt alt sammen for oss. Du kan møte noen sånne slike helgener, vet du. Nå og da som mener seg å kunne vise til kristen vekst, ikke sant? Og ja, er de lagt oss et eller annet i det ytre? Men verden for en utfattelig blindhet det egentlig er. Tror du virkelig at du skal kunne møte deg tre ganger heldig med noe sånt? Da har du tatt grundig feil. Men det er, for det er bare én utgang fra synd. Det er Jesu Kristi rensende blod. Ikke noe annet. Bli min kjære, sier Jesus da, skal du ikke ha noen mange. Men jeg kan jo ikke bli hans kjærlighet ved noe annet enn at han får tale sitt nådes ord i mitt hjerte. Det er han som sørger for det. Det er Herren som gjør det. Når han får tale dette ordet sitt inn i ditt hjerte, så du kommer til tro på ham. Jeg kan ikke ta meg inn i Kristus. Prøve å tro. Jeg får ikke til å tro. Der kommer jeg til kort, altså. Også i dag, hvis jeg skal se på min tro, holder den. Men når Jesus gir tro med sitt ord, han taler dette ordet inn i hjertet igjen og igjen. Det er nok det som han gjorde. Jeg har mange ganger forsøkt å helliggjøre meg selv. Oh, ja. Men er jeg blitt mer hellig ved det? Nei, tvert imot, da er jeg
jeg virkelig fått erfare min synd, altså fra hodet til fot, hjertets innerste rot, kun den eneste masse av synd, skriver Brorslett i sangen. Og der ender du da, hvis du virkelig får prøve deg på det. Du skulle jo bli hellig. Ja. Vi leste jo før Romer 8, ikke sant? Maktesløs på grunn av kjødet, Guds lov, altså. Kan ikke forandres. Vet du hva som står i Jeremia om ditt hjerte? Det står at det er svikefullt, mer enn noe annet. Da skal du legge merke til hva som videre står. Det kan ikke leges. Så hva er det du venter på i tilfelle? Ikke om Gud kan lege det. Måtte gi deg nytt. Slik er vår natur. Vi har vår lyst til å gjøre det onde, altså. Det er vår lyst å gjøre det. Det er det vi helst vil. Leve vårt eget, ikke sant? Ja, vi kommer til å tale store ord om seier over synd og bli stående og lignende så lenge vi ikke har opplevd Paulus' erfaringer i Romerne 7, så kan vi enda tro på noe sånt. Ikke å kjenne det på kroppen, i vårt eget liv. Men når jeg sitter der og til tross for alle mine gode forsett har lidd det ene samme nederlaget igjen og igjen, for hundrede gang og mer, opplever til min forundring og store sorg at jeg hadde lyst til synden. Hva da? Du hadde ikke gjort det hvis du ikke hadde hatt lyst til det, vet du. Det er lysten som driver. Jo, da er det bare én vei igjen, og det er den siste vei vi går, viser det seg dessverre, nemlig Guds nåde i Jesus Kristus. Men det er også Guds vei for deg, og alt som ellers skjer til mennesker, alltid. Det blir aldri noen annen vei. Da venter vi forgjeves. Det er veien helt fram. Om du har vært kristen i 50, 60, 70, 80 år, det er ingen ny vei. Det er den samme veien. Syndenes forlatelse i Jesus Kristus. Ingen annen. Kan du slå deg til ro med deg, Karl? Det at den ikke kan slå seg til ro med det, forstår du, det er vantroende. Som stenger deg ute fra Guds rike. Det er svært. Rop til Gud. Måtte han må bryte ned den muren der, så du kan få senke skuldrene dine og tro på det ordet som han har forkynt deg. Også hundrede gangen så er det samme veien. Er det noe senere sier en sang om tusen syndere er plaget? Jeg må si at det er nok med en. Det er som et rusk i øyet, det går vekk også. Det er vondt. Særlig hvis det kommer igjen og igjen. Hva om du har tusen synder da? Hvor skulle du gjort? Hvor skulle du hen da? Det er bare samme vei da. Det er bare én som har sonet dine synder. Ingen annet, ikke noe annet sted å gå. Det er det Peter sier så fint, han vitner. Herre, hvem skal vi gå til? Du har jo det evige livsord. Og vi tror og vet at du er Guds hellige. Det er ikke noen annen plass å gå. Det er ikke noen annen som har sonet en synd. Det finnes ikke i tilværelsen, altså. Du kan løse det. Tro på Guds enbårne sønns navn, det viser skriften til. Det står om den som i Guds makt holdes oppe ved troen til Jesu Krist i dag. Ved troen, legg merke til det. Ikke at du nå etter hvert blir slik og slik, men ved troen på Kristus. Nei, vi kunne altså ikke ved vårt kjød åpne himmelen, derfor kom han selv i kjød og åpnet himmelen for oss. Til den, altså helligdommen, har han innviet for oss en ny og levende vei. Gjennom forhenget, det er hans
veien, så er det hva han har gjort, ikke sant? Selv sier Herren om dette og sitt offer i Hebreerne 10:5. Offer og gave vil du ikke ha, men altså sønn som taler til Faderen. Det vil du ikke ha. Det var ikke nok. Det kunne ikke sone menneskets synd. Men hør, men et legeme dannet du for meg. Altså et hellig legeme, et menneskelegeme, som kunne ta bort den synd som mennesket var skyldig i deres sted. Et kjød, og på dette rene legeme tok han vår synd og bar det bort til dom og forente oss med Gud. En død til forløsning, kaller skriften det. Hva sønnen meg har givet, gjør meg for Gud så kjær. Du griper deg kanskje i det igjen, du, og igjen og igjen, at Gud ser på deg liksom, og skal være fornøyd med noe der. Derfor har han meg kjær, liksom han ser på meg og har meg kjær. Nei, det er på grunn av det Jesus har gitt deg. Herren fant meg slik som vi leser om Israel her, tilsølt av mitt eget og kastet utenfor. Det var Herren som steg oss og led hit med noe som går langt utover hva vi kan fatte. Det kommer frem på mange måter i skriften, bare en måte slutt. Profeten Jesaja, han taler i Jesaja 61:10. Og sier, jeg vil glede meg i Herren, min sjel skal fryde seg med Gud. Hvorfor det? For han har kledd meg i frelsens drakt, i rettferdighet og skapet og svøpt meg. Pakket meg inn i frelsens kappe. Skjuler meg. Det siste vers i teksten her, nå måtte du se det, kjære venn. Som jeg hadde kledd deg i, sier Herren Herren. Han tok opp dette misslykka som lå der ute og så slengt ut i ødemarka for å dø. Han plukker opp og tar seg av det hele veien. Og så sier han altså dette her. Som jeg hadde kledd deg i. Hele min helliggjørelse altså. Det er jo noe Gud gjør. Jeg kan ikke kle meg selv i denne hellighet, så er det umulig. Det er presten Olav A. Senstad sier om denne fisker bort i Ryfylke der som hadde rett av vitnesbyrd som gikk igjen Jesus måtte selv kle sin brud. Han var ikke fornøyd med det som holdt på henne. Han ville ha henne slik som han ville ha henne, og da måtte han kle henne i frelsens drakt. Ser du det? Og så sier jo Olav Senstad at det som vi så at det lærde opp igjennom han kramlet om hvordan dette her går til, det sa denne enkle fiskeren i dette enkle vitnesbyrd. Han måtte kle henne for han ville ha henne slik som han ville ha henne. Helliggjørelsen er av Gud. Og så blir den lagt på deg. Legg merke til det forkynnelsen, kjære venn, for den er farlig. Helliggjørelsen blir lagt på deg. Som om du kunne gjøre noe fra det til. Annet enn å fly til Jesus med dine synder. Var det de gamle lutheranere sa om troen? Det er å komme til Jesus med sin synd. Ikke nå har jeg gjort det, og nå falt jeg det, og jo da, vi får komme det også. Men med sin synd, med det du selv er, kom til Jesus med det. Det er han som har tatt seg av det, nemlig. Ja, du har vel lest hva Adam sier til Herren på Farens dag, 1. Mosebok 3:10. Jeg hørte deg i hagen, sier han. Og da ble jeg redd, fordi jeg var naken, og jeg gjemte meg. Fordi jeg var naken. Da forstår du nok bedre det du leser i vers 8 i teksten vår. Jeg brette min kappe over deg og skjulte din nakenhet, sier han.
De kunne ikke Adam og Eva gjøre med sine fikenblad og skjulte seg i buskene der. De kunne ikke dekke over det, men Herren kunne. Synden har kledd oss nakne for å bli billigere. Det er svært. Det er det den gjør. Den har tatt fra oss alt. Og kunne vi virkelig sett hva den har tatt fra oss, så hadde vi også sett hvilken tragedie det er, altså. Bare Herren kunne gi oss det tilbake som synda tok, som djevelen tok. Jesus betalte, synger vi, la det være nok. Barn er du, og barn får du være. Det er virkelig sant. Ja, hvorfor skal du la det være nok da? Jo, fordi det er nok. Det er nok det som Jesus gjorde. Mere trenger du ikke, som det er sagt å begynne med. Det er virkelig sant. Ja, Herre Jesus, vi takker deg for det. Din død, din omstandelse, løste alt for oss. Nå har vi alt i deg. Og du la oss få lov til å se det, mens vi ender på veien. Vi ber om det i ditt dyrebare navn. Vær oss imot all vrangel ære som vi ga om før. Det ber vi ikke om lenger nå, tydeligvis.